vi rydde 30 km strand i dag. Redde dyrene. Kunstgressbanen utgjør et ganske betydelig miljøproblem i forhold til spredning av mikroplast. Da. Vi ønsker å bli kvitt det. Kistoros, noen som har perler. Det har vært så mye henvendelser at på jobb nå så blir jeg kalt for store søppeldronninger. I kveld nå så er Stjørdal blåst.